Hei, velkommen til en ny Surprise Sunday her på Dailybloggers. Mitt navn Julia Slark, eller IMAP, fra bloggkanalen IMAP. Og siden Dailybloggers har nyttårsuke denne uka, så tenkte jeg at jeg skulle hjelpe dere med å finne noen nyttårsforsetter som faktisk er mulig å holde i forhold til liksom, trene og prøve å spise sjokolade, fordi vi klarer bare det en uke. Vi er alle sammen enige om at vi bare klarer det en uke. Så jeg har 8 tips for dere som ikke har funnet et nyttårsforsett enda, og vil faktisk få til dette året her. Den første er å drikke mye mer vann, fordi det hjelper både huden din og håret ditt og forbrenningen din og alt sånne ting, og vil ved siden av hjelpen, det hjelper kroppen din masse. Prøv å bytte vekk juice, brus, sånne ting med vann når du bare er vannetørst, og selvfølgelig du skal få lov å drikke brus og sånne ting noen ganger, men prøv å drikke mye mer vann enn du drikker brus. Nummer to er å sette seg mye høyere mål, altså å prøve å få en sekser i snitt, prøve å få og tjene opp nok penger til å kjøpe seg en moped, gjøre noe sånne ting. Fordi du tjener mye, mye mer på det enn vanlige sånne «Åh, jeg skal prøve å få en seks på den prøven der». Prøv å sette deg høye mål som kanskje er vanskelig å klare, men som vil gi deg mye tilbake til slutt, og som er noe å jobbe for. Nummer tre er å prøve å være mye mindre på telefonen. Altså når du sitter med venner eller familie eller noen sånne ting, og prøve å være mye mer med dem, snakke, i stedet for å sitte og være på sosiale medier, selv om det ofte kan være mye morsomere enn å høre på bestemor Gauda og snakke om den samme historien hun har gjort minst 400 ganger før. Jeg får mye kjeft for å være mye på mobilen, og det tipper jeg det er veldig mange andre som får også. Og så er det greit å egentlig bare klare å koble av telefonen for å koble på livet. Opplegg, det er skikkelig teit, men det kan være et bra nyttårsforsett. Nummer fire er å være mye mer sosial, altså å prøve å ha flere overnattinger, gjøre med venner, dra på hytta, gjøre sånne ting. Altså å gjøre ting med folk, fordi egentlig så er det jo jævlig gøy. Nummer fem er å prøve å si mye mer ja enn nei, altså å være mye mer impulsiv. Kanskje si ja til ting som du egentlig ikke hadde planer om å gjøre, for eksempel å hoppe fallskjerm, eller gjøre et eller annet dritskummelt, og bare utfordre deg selv mye mer. Fordi ja, du vil jo vinne veldig mye mer på det, og du vil få mange opplevelser som du kanskje ikke tenkte du skulle få, så det kan være bra for deg. Nummer 6 er å være mye mer takknemlig for alt mulig. Si mye mer takk, fortelle folk at du er glad i dem. Sånne ting da, for å vise dem ettersett at du setter pris på dem. Fordi det er en god følelse for dem som mottar, det er en god følelse for deg. Det er så nemlig bare en god følelse. Nummer 7 er å lese mer. Jeg kan forstå at det er vanskelig for de som kanskje ikke er så veldig interessert i å lese. Jeg synes det er vanskelig å lese dyslektikere og sånne ting. Men de som klarer det, vil jeg anbefale å begynne å lese mer. Du blir mye trøttere på kvelden av å lese, og du blir ikke utsatt for så mye blått lys som vi får fra mobilene våre og Mac-ene våre og alt noe ting. Og det er jo bra for deg, for da får du en bedre søvnrytme, og da får du bedre forbrenning, og du blir bedre alt mulig. Og nummer 8 er å prøve å akseptere deg selv mye mer. Selv om du kanskje har fregner eller litt muffin topp, eller kanskje du har et veldig tydelig kragben, eller et eller annet du ikke liker ved deg selv, prøv å sette mer pris på det, forstå at det er noe som gjør det til deg, og selvfølgelig så er det andre som synes at det er jævlig fint på deg. Så det var alle de tingene jeg tror at er gode nyttårsforsetter. Så igjen, mitt navn er Arman. Jeg putter navnet mitt her, så du kan få lov å gå på min kanal hvis du synes at jeg var underholdende nok. Tusen takk til Dailybloggers, så låt meg få lov å være med på denne Surprise Sunday. Det synes jeg er kjempekult. Mitt navn er Julia, jeg er kjempeglad i dere.